Hva beveget biskopen til å skrive dette brevet? Kirken befinner seg nå i en dyp krise. Krisen er godt kjent. Dette brevet er skrevet først og fremst til våre prester og kirkelige medarbeidere. Deres belastning er stor og tung. Dette er et tegn på at vi tar krisen alvorlig, at vi vil bruke alle de midler vi har for å komme gjennom. Og omsorgen for prestene er selvfølgelig sentral her. Viktigere enn den er selvfølgelig omsorgen for de som har vært utsatt for overgrep. Og derfor blir også dette brevet offentliggjort. At vi viser at de er gjenstand for vår bønn og for vår omsorg, eller for hva vi kan gjøre for dem. Biskopen skriver også at både overgrepene i seg selv og det faktum at de i mange tilfeller er blitt dekket over, rammer de troendes tillit til kirken med stor kraft. Hva må kirken gjøre for å vise de troendes tillit verdig? Kirken må omlegge sine rutiner når det gjelder personalsaker, som jo dette er. Det er skjedd langt på vei. Også i vårt bispedømme har vi sett på hva vi kan gjøre for å sikre oss mot overgrep. Vi fikk jo en alvorlig påminnelse om hvor ille dette kan være i 2010, og vi forsøkte å gå gjennom disse rutinene flere ganger. Jeg tror med et betryggende resultat. Disse overgrepssakene er ikke bare av nasjonal karakter, også av internasjonal. Har biskopen tillit til at pave Frans og andre ansvarlige kirkeledere gjør sitt for å ordne opp? Altså, pave Benedikt begynte jo en alvorlig prosess her, som han gjennomførte så langt han rakk, med all mulig konsekvens. Jeg har følelsen av at vår pave Frans gjør det samme, at han fortsetter dette med gode rådgivere. Han kan jo ikke gjennomføre det personlig, det blir jo da i tillitsforholdet mellom ham og biskopene verden rundt. Jeg har et håp om at Den hellige ånd vil stå oss bi, som Den hellige ånd alltid har gjort. For hvis vår kirke var bygget på mennesker, så ville den gått under for lengst. Biskopen oppfordrer oss til å bære sorgen over alt dette med håp, og minner oss på Herrens ord til Peter om dødsrikets porter. Hva kan vi gjøre for å søke beskyttelse fra det onde og å overvinne det? Jeg tror vi må bruke alle naturlige og overnaturlige midler. Vi må bruke bønnen. Vi har utropt en fastedag i dag, hvor messebesøk er anbefalt. Dette gjør vi stedfortredende for dem som har gjort seg skyldige i disse alvorlige tingene. Vi må sikre våre rutiner og være helt sikre på at overgrep ikke blir dekket til, men at det havner der hvor det skal. I mange tilfeller vil det være hos politiet.